Bryt og venn, velkommen igjen til, til noe litt nytt. Jeg kom over et Pokémon-spill. Noe som Pokémon Go og alt det der skjer, sant? Så jeg er skikkelig inn i Pokémon igjen, ikke sant? Så jeg fant et spill som heter Pokémon Reborn. Det er sinnssykt heftig. Det er veldig stilig. Jeg har hørt mye om det. Det er tydeligvis sånn 16 gyms eller noe sånt, og det er veldig, veldig vanskelig. Så folk har det ultimate Pokémon-spill og mye sånt. Så jeg har veldig lyst til å teste det ut, og you know, jeg vil ta med dere på det. Jeg har ikke sett det før, jeg vet ikke noe om det, annet enn at det skal visst nok være veldig vanskelig. Så, let's go! Ok, så her har vi spillet. Det er basically bare, det ser ut som alle andre Pokémon-spill. Det er et fan-made-spill, sant? Så det er ikke Nintendo eller Pokémon Company som er laget eller eier det. Så det er veldig interessant. Det som gjør det veldig interessant. Interessant. My name is Aim. I'm the manager of the Reborn League. Do you need to view the controls for this game? Ja, takk. Ok, set X space for å løpe S for å walk run. Ok, ok. Shift registered item. Av Mega Evolve. Du, det er en Mega Evolutionary spillet her. Holy shit, så tøft! Oh shit, det er jo dødskult. Quick save program options. Ja, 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 fantastisk. Holy shit, det er faktisk Mega Evolution. Det er jo dritkult. Det er ikke bare kult, det er dritkult. Mega Evolution er så tøft. Jeg ble akkurat ferdig med Omega Ruby, liksom. Fy flate. Mega Evolution er så stilig. Ok, many strong trainers have been flocking the area. Well, that's why you're here, isn't it? So tell me about yourself. What gender are you, girl? Please choose an appearance. Nei, altså, alle vet at blondine er bedre enn brunette, så vi kjører på med det. And your name, ok, så jeg skal hete, shit, jeg kan faktisk skrive med en tastatur, dette er så tøft! Pokémon-spill-designet på PC, dyr! Ok, så vi skal kalle oss for Enviane. Der ja, perfekt. Åh, ja, Enviane. Ok, we're nearly there, the train will be pulling into the Perot station shortly. Arrange for an acquaintance to meet you when we arrive, so you'll be guided through the city. That's not a good sound. What? Var en lyd? Hørte ikke en lyd det? Oh boy! What the fuck? Det skjer, Kara, det skjer! Hey, are you awake? Good, you're okay. The train exploded right as we pulled into the station. We're lucky to get out of there in time. Holy shit! Okay! Så spillet begynner med at toget ble eksploderet. Veldig interessant, veldig interessant. In any case, based on the timing, this must be a deliberate attack. Someone used the train to destroy Perry Station. Oh boy. Og det er sånn skikkelig sånn skummel, sånn halvveis mysen musikk. Helt fra get-go, det er kult, ass. Pop quiz, are you going to take the Reborn League? Ja, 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 herregud. Correct, then... I'll be seeing you very soon, because I'm also the electric gym leader. Oh, okay. Du skal knuses med tida, skjønner jeg. Nei, men som jeg sa, jeg hørte at det spillet her er veldig, veldig vanskelig da, at alle gyms har 6 Pokémon og alt mulig sånt. Det høres ganske interessant, for det er jo akkurat sånn som det skal være, synes jeg. Altså, herregud, det at du går til Brock, og så er han 2 Pokémon, liksom, det føles ikke... Herregud, det føles ikke som den sterkeste treneren i byen da, ass. Når han er 2 Pokémon. Det må jo være litt vanskelig. Ok, så hva sier han nå? Hey, you wanna get past me, let... What? Ok, ja, vi må ha Pokémon. Vi må få Pokémon først, ok. Da fortsetter vi bare å gå mot høyre. Altså, jeg har ikke retningssans for 3 flate kroner, men... Ok. Jeg har ikke Pokémon. Dude, hvor jeg kan få ikke Pokémon? This place is true. Ok, dude, hvor jeg kan få ikke Pokémon? Dude, hvor jeg kan få ikke Pokémon? Dude, hvor jeg kan få ikke Pokémon? Ok, jeg fikk en post. Hyggelig, veldig hyggelig. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med den, jeg heter ikke Pokémon. Ok. Fucking hell. Ok. The police won't move, I can't even get past my own house. Oh boy. Så trist, dude. Ok, hva er dere da? Lockdown, ja. Naturligvis, det er jo egentlig ganske kult. Altså, hvis togstasjonen faktisk ble angrepet terrorister, liksom, så er det jo logisk at purken stenger av. Hva med deg da?
Eh? It's just a quick walk to the east. Go on already. Ja, men... Øst? Ok. Men jeg var jo akkurat der da. Altså, ikke å forstå. Oh, wow. Her kan jeg gå. Hey, are you Helviane? I'm Victoria. Nice to meet you. Ok, don't worry, it doesn't take long, let's go inside. Nice! Tror vi fant det! Tok meg bare sånn 10 minutter. Nei, herregud, når jeg spiller Pokémon-spill for første gang, så går jeg rundt i cirkla i 3 timer, liksom, det... Jesus. Ok. Hva vi snakker om her? Culprit. That's right, Kiki said that it would be good for my training. It was started completely, so she asked if I could get any Pokémon. Ok. Så, jeg får Pokémon nå. Jeg er så spent, dude. Hva du tror jeg ikke jeg får? Altså, come on. Hva slags Pokémon kan oss få her, liksom? Ok, the tables go from top to bottom in order. Grass, fire, water, and the Pokémon are arranged. Nei, for det kan liksom være alt mulig. Det kan liksom være Gen 1, Gen 2, Gen 3. Eller det kan være noe helt... Nei! No fucking way. No fucking way. For jeg velger mellom alle 6 generasjoner. Nei! Åh, det er jo dødskult! Det er jo faktisk dødskult! Holy shit! Ok, så her har vi alle Firestarters da. Åh, dude, nei, det her er så tøft! Det her er så sinnssykt tøft! Ok, nå... Nå klarer ikke Henrik å bestemme seg. Hva jeg skal velge, liksom? What the fuck, Froakie? Åh, så godt! Oh god! Oh god, dude! Det første jeg tenker er liksom Charizard. Fordi at, altså, han er på en måte ganske grei, fordi at... I don't know, Fireflying, men altså... Fortsatt Watertype, så har jeg alltid følt det mye mer... I don't know, dude. Jeg tenker sånn Swampert, for eksempel, er jo sinnssykt sterk. Den er jo nesten ingen svakhet til. Totodile, ja, den er ganske kul, men, you know. Blastoise er jo dritkul. Åh, dude, jeg klarer ikke å bestemme meg, altså. Jeg klarer ikke å bestemme meg. Skal vi... Åh, decisions, dude. The decisions. Ok, vi må ta og velge noe, fordi at dere går lei av å vente, og jeg er nødt til å bestemme meg. Så, ok, jeg har bestemt meg. Etter lang omtenkningstid. Betenkningstid. Etter lang betenkningstid, så... Jeg har bestemt meg for, Ok, hvem er den tøffeste? Hvem er den tøffeste starteren, Henrik? Hvem er den tøffeste starteren? Nei, vet du hva? Hjertet mitt ligger i generasjon 3, ok? Det er, altså... Vi går Torchic. Det er sånn det skal være. Torchic er... Så det er magnifikk, ok. Så Torchic, du skal hete... Du skal hete... Du skal hete Bjarne. Det er et fint navn. Fint navn på en Torchic. Settled, all right. Let's not keep Victoria waiting. Oh boy, ok. Ja, hjertet mitt ligger i generasjon 3, altså. Herregud. Jeg digger Gen 2. Men, vet du hva? Altså, både Gen 1, 2 og 3 er også, men jeg begynte med Hoenn, sant? Og... Jeg føler det er på en måte litt sånn, den generasjonen du begynte med, den du spilte først, har du på en måte mest nostalgi for. Ikke sant? Hva er han her driver å snakke om da? Emo Kids? Dette må jo være rivalen min. Det er det, vet du! Kane. Dude, originalmusikk? Jeg vet ikke om det er originalmusikk eller sjette generasjonsmusikk, men... Ja, det er tøft. Ok, du begynner med Ember. Så de endret på hva level Pokémon lærer angrepet i tillegg. Det er jo ganske interessant. Fikk jeg akkurat speed boost av å bruke Ember? What? What? Hvorfor jeg får speed boosts? Er det naturen min? Jolly nature? Jeg vet ikke hva jolly betyr. Eller altså, jeg vet ikke hva det gjør. It's speed stat is gradually boosted. Holy shit, den er speed boost! Det er jo dødskult! Det er jo faktisk dødskult! Ok,
Okay, level 6. Vi dreit jo på han der. Very nice, come on, let's get our Pokemon healed up. There's a center built right over here. Det er litt sånn laggy going, synes jeg. Det er sånn awkward. Yay. Nei, dude, jeg kommer ikke over hvor stille jeg er, altså. Et Pokémon-spill som faktisk er designet for å spilles på PC, det er jo dritkult. Jesus Christ. Og liksom, I don't know, sist jeg gjorde en Pokémon Let's Play, så gikk det ikke alt for bra, ikke sant? Det er litt sånn. Men Pokémon er liksom, come on, det er awesome. Hvordan kan dere ikke like Pokémon? Så jeg håper virkelig at dere kjenner dere mot et par episoder der, fordi at det her har jeg lyst til å prøve ut, altså. Ha! Disgusting... Disgusting fjerde generasjons dyre der. Nei, det er ikke fjerde generasjons. Fjerde gen er jo Chimchar. Femte gen, da. Ødelegg ham! Ember? Jeg lurer på om Ember hadde gjort meg damage, for jeg får jo same type attack bonus, men samtidig så er jo han... Fire, I don't know. Så jeg vil tro da jeg nullet hverandre ut. Veldig greit at vi plukket opp den potionen i sted. Jeg har ikke tenkt å tape den til den første matchen min, ass. Det skjer ikke engang. Vi prøver. Nei, jeg har gjort så mye damage. Tror faktisk Scratch gjorde mer damage. Men du, hva er det her for noe? Dette må være en sånn nye passives, altså. Speed boost, den har jeg aldri sett. Dette må være et eller annet som har kommet inn etter min city, ass. Som sagt, jeg har jo ikke spilt X og Y. Jeg har spilt noe av Black and White. Spilt sånn typ halvparten av Black and White, liksom. Så det... Men Speedboot, den har jeg ikke sett før, altså. Det der er interessant. Jeg vet ikke om den er ny, eller om den er spesielt for spillere. Ok, vi fikk en Pokégear. Running Shoes. Oh boy, dude. Eventyret vårt begynner her. Eventyret vårt, dude! Kjenner du det? Kjenner du eventyret vårt? Jeg kjenner eventyret vårt akkurat nå. Åh, vi skal utforske verden. What the fuck? Det er ikke meg. Please continue. Inspector, so where were we? All right, you were just about to tell me about your little friends. I'm not gonna talk. I ain't got to say a word, man. About that. Let me introduce you to my friend, Torkoal. Oh shit. Pokemon torture, dude. To blow a bit of hot air, so to speak. Which brings me to my second point. You know what kind of chair you're strapped in, right? Metal? You're not completely dumb. Good. So Torkoal here gets a little fired up, right? When people don't answer. And I think even you can figure out what happens to metal when it gets heated up. Oh, they looked... So really, the choice is yours. Friend, tell us about your teammates. Oh boy, are you up in the hot seat? Wow. Shit. Arrgh! Ok, Pokémon-tortur. Nei, men det er flott. Fint at det er ikke helt barnevennlig. Åh, her er et gras. Åh, du, jeg lurer på hva Pokémon ser rundt omkring her, altså. For dette her er jo en slags merkelig merge av alle generasjonene, liksom. Så du kan liksom møte på hva som helst, hvor som helst. Glemte jeg å heal han bjarne? Nei, jeg vet ikke. Ok, så en pet rat. Altså, det her liker jeg, altså. Det her er stilig. Det er alle... Jesus Christ. For å starte med tredje generasjons Pokémon, og... Det er så trivelig, ja. Rattata og en pet rat, liksom. Det er fantastisk, det er flotte greier. Det har jeg ingenting mot. Dette likte jeg. Det var stilig system, ass. Snubble, please stay, you're driving me crazy! Oh, nei. Oh, not again. Oh, excuse me, I didn't mean to get in your way. It's just my Snubble. It won't listen to me at all. Ever since it became a little pony, it's been totally out of control. Even though I erased it from an egg. Guess I should not underestimate it when I heard that Pokemon in Reborn only listen to trainers they really respect. Pokemon will always respect you. Up to a certain level if you have a gym badge, and you can see that level on your trainer card. In the first visible one. Whoa.
Ok, her snakker vi om nye mechanics. Tror jeg. Jeg var sikker på at det var en mechanic som kun gjaldt for Pokémon... Pokémon du hadde tradet. Men det der gjør ting interessant, altså. Hvis du kun kan kontrollere Pokémon opp til en viss level. Det er veldig fascinerende, altså. Jeg kan... Det her er trainer cardet mitt, sant? Så 1 badge level 20, 2 badge 25, 3 badge 35. Ok, så ser det som at... Dude! Det her er jo fucking genialt! Oh my god, dude! Ok. Så 35, 40, ikke sant? Det betyr at når jeg har gjort en gym, så kan jeg ikke levele Pokémonen min så veldig mye opp før jeg ikke får bruke den lenger. Det betyr at det er promotet, at du fanger mange Pokémon, at du bruker mange Pokémon hele tiden. Åh, god, det er jo genialt! Det er jo faktisk genialt! Oh my god, du, det digger spillet er så sinnssykt allereie. Ok, så jeg måtte Bidoof. I don't know. Uttalingen av Pokémon er merkelig, ass. Ok, så når Bjarne blir level 20, så kan, vil han ikke lystre meg lenger. Fascinerende. Da burde jeg egentlig se etter oss og fange noe snart. Faktisk. I og med at jeg ikke vet hvordan første gymmen er, ikke sant? Gentleman Norman. Bunnelby, den har jeg ikke sett før engang. Åh, gamle meg, ass. Føl meg gammel når det er så masse Pokémon jeg ikke kan med. Huska på den tiden jeg kunne alle 151 for hams. Ja. Jeg kan ikke noe lenger. For å si det sånn. Awakening. Street Rat Andreas. Oi, ei, faen du. Oi, shit, jeg har jo ikke håpet. Oi, jeg er bra å sende attacka. Det kunne gått gale. Jesus. Veldig interessant story jeg gjør i spillet her, altså. Litt sånn... Det føles litt voksnere enn det andre spillet. Som at Torkoal kan torturere folk litt om det. Jesus. Det er jo interessant, da. For at, altså, jeg kan si dere vil om det, men hadde Pokémon vært ekte, så hadde folk brukt det til å torturere folk. Uansett. Altså, jeg synes for eksempel det er veldig fucka at Team Rocket aldri banna, for eksempel. Jeg hadde banna hele tiden hvis jeg var bad guy. Jeg banna hele tiden. Jeg er ikke bad guy engang. Jeg er en sånn good guy. Jeg banna hele tiden likevel. Hadde jeg vært Team Rocket, så hadde jeg banna i ett set. Ok. Pulti, this area has been evacuated due to a recent bomb threat. Please, turn away at once. Ja, men åh! Hva er det for noe, da? Hva slags misfostret apekatt er det? Hey, can't you see we're busy here? Åh! Youngster Randy, du mest, heh? Trubbish, heh? Trubbish! Det er et ordspill på rubbish, hvis du ikke visste det. Det er fordi at den er en søppel-Pokémon. Så, you know, ja. 10 av 10 ordspill. Ok. Men, hva tid skal jeg få til Pokéballa, lurer jeg på? For jeg er klar til å fange en Pokémon, altså. Jeg er usikker på det her. Save. Vent nå. Ups! Jeg snakket til hos mannen der. Hey little girl, you'd like to swim, right? Zagar! If you don't do exactly as we say, we'll throw you right over the bridge! Hey, you're messing up our game! Shoo fly! Let's... What the fuck? Hey, you count, you only have one Pokemon for two people, what a joke! Okay! Så her må jeg rett og slett skaffe meg en Pokémon til, så jeg kan gjøre den dobbeltbattlen her. Men
det tror jeg vi er i neste episode. Litt sånn fin sånn automatisk wrap-up der. Men ja, det får være det for dagens episode. Pokémon Reborn, jeg håper dere likte det like mye som jeg gjorde. Dette er veldig interessant. Jeg gleder meg veldig til å se hva som skjer videre. Vi snakkes til neste gang. Ha en fantastisk dag. Tusen takk for at du så på. Jeg elsker deg jæklig mye. Ha en fantastisk dag. Jeg tror jeg sa to av det.